Ja, Djevelkysset er jo på mange måter det er en eventyrbok for voksne. Og det er en ganske mangefasettet historie jeg har kokt ihop her, altså. Så det har vært mye slit for å få det til, men når jeg begynner med en historie, så tenker jeg veldig miljøer, hvordan jeg vil ha bildene og scenene inn i boka. Så i denne boka så er det handling fra et renseri. Jeg har en planteskole med noe veksthus i Drammen. Og så har jeg et rekkehusmiljø på Lambertseter med et skogholt bak. Og i det skogholtet skjer det et drap. Djevelkysset. Altså Vivian Glenne, som er hovedpersonen, hun som blir drept, hun jobber på renseriet. Og hun kjenner litt flere menn enn hun burde kjenne, kan man si. Hun er småbarnsmor, og boken åpner med at hun blir forfulgt av en mørk BMW. Og så forstår man det at hun er veldig redd for denne mannen i bilen. Og hun har også en nabo i rekkehuset vis-à-vis, som driver og holder et øye med henne gjennom vinduet og så videre. Og så har hun en eksmann som ikke er veldig glad i henne. Så hun har en del mannlige fiender, og det blir litt skummelt. Og på en måte så føler jeg at jeg har laget et slags litt klamt kammerspill. For det er ikke så veldig mange personer med her, sånn at leseren skjønner ganske raskt at en av disse er morderen. Men så spiller jeg ballen frem og tilbake og frem og tilbake. Så er det ikke sikkert det er en av dem allikevel, da. Dette er den fjerde boken med Marian Dahle, og det er den niende med Cato Isaksen. Så han fikk jo skikkelig konkurranse da, for fire bøker siden, og det tar seg veldig opp, vil jeg si. Marian, hun tar stor plass, og hun er jo en etterforsker som ikke er helt følger reglene bestandig. Og det gir seg jo noen veldig farlige utslag, som også blir veldig farlige i denne boka. Men jeg synes det er veldig spennende å skrive om henne, og noen sier hun minner litt om Lisbeth Salander, og det er litt deilig at jeg kom først med henne da. Så jeg tror at slutten er veldig, veldig spennende. Jeg håper jeg har fått til det i hvert fall.